Hallo da sammen, det her er Slippy, og kom tilbake igjen til kanalen. I dag så er det andre episode av hvordan tjene mynter på Footdraft. Og foreløpig så har jeg ikke tjent så veldig masse mynter. Jeg er rett og slett 9500 mynter i minus, så det er litt kjedelig. Men i dag så har jeg trua på at jeg skal ta og tjene litt mynter på Footdraft. Siste episode så klarte jeg kun å vinne en. Nei, jeg klarte ikke å vinne noen kamper faktisk, så det var ganske dårlig. I dag så er jeg nødt til å vinne litt flere kamper. Skal jeg få litt bedre pakke, sånn at jeg får litt bedre spillere og litt mer mynter inn i kassen. Så derfor tar vi og starter opp Fruitcraften og ser hva spillere vi får. Og som du ser, når jeg starter Fruitcraften så mister jeg 15 000 mynter. Det betyr at jeg er 24 500 i minus, så jeg er nødt til å spille veldig bra og få en veldig bra pakke hvis dette her skal gå i pluss i denne episoden her. Så vi tar og ser gjennom formasjonene her. 5-2-1-2, 4-5-1, 4-4-2, 4-3-3 og 3-4-3. Jeg hadde 4-3-3 siste episode, det gikk ikke så veldig bra, så jeg tror faktisk at vi skal ta og prøve på 4-4-2 flat denne episoden her. Så får vi se hvordan det går. Og så er kapteinen vår, kom igjen noen bra kapteiner her. Vi får en del bra kapteiner her, og vi får, wow, lille Ronaldo og Neymar for meg. Jeg tror faktisk at vi er nødt til å gå for Ronaldo denne gangen, og lille Ronaldo, vi kan liksom ikke ta og gå for noen andre da, så jeg tror vi tar og putter den inn i laget, og så ser vi hva vi får på spiss. Og der får vi en del bra spillere, innenfor Griezmann for eksempel, linken er til Ronaldo, så han er veldig bra. Vi kan gå for Kane, Costa, Müller, Sturridge, jeg tror faktisk vi tar og går for innenfor Griezmann, veldig bra spiss der, så linken veldig bra ned til Ronaldo, neste spissen inn, og her har vi en del bra. Har Müller med innenfor Benzema, Jones, Kane innenfor Vardy. Og hvem skal jeg ta og bruke? Jeg har veldig lyst til å bruke innenfor Vardy, så men innenfor Benzema han også er veldig bra å ha på et lag her, og linke bort til Ronaldo, bort til Griezmann. Så jeg er litt usikker på hvem skal ta og velge her, men jeg tror faktisk at vi må ta og bruke hodet her og gå for Benzema som andre spissen vår. Ok, høyre midtbane får meg en bra spiller her også. Ja, jeg tar faktisk Herman, han er en ganske bra høyre midtbanespiller og kan kanskje klare å linke til noen spiller fra Bundesliga. Men jeg får se hvordan det går. Første sentral midtbane, der får vi veldig masse dårlige spillere. Jeg tror ikke vi kan ta og bruke noe. Vi tar Jensen, Rosenborg-spiller, får han inn i laget. Kommer helt sikkert ikke til å bruke han. Nesper inn, her også var han fryktelig dårlig. Serino, Westwood, Kisa, Davis. Jeg vet ikke om vi kan ta og bruke noen av oss her faktisk. Men vi tar og putter Noserino inn der. Ok, de bak. Kom igjen nå, noe bra her. Nacho tror at det er han jeg må ta og velge. Linker vel bra opp til Ronaldo. Neste spillere. Og her får vi en del veldig bra spillere her. Alaba får vi, Laporte, Mascherano, Musacchio, Silva. Og dette her blir ikke enkelt. Jeg tror faktisk jeg går for Inform Silva. Så får vi se om vi klarer å linke han opp til noen spillere etter hvert. Neste mann inn. Der har vi, her også får vi faktisk en del bra spillere. Vi tar Inform Zuma, tror jeg. Og så tar vi keeperen vår. Buffon, Mandanda, Jack, Kameni og Marshall. Jeg tror faktisk vi tar Mandanda der, siden han er fra League 1 og linker opp til Silva. Ok, da er det høyrebacken vår, og her har vi Jan Mat, som er den eneste som ser greit. Vi tar Skyr, jeg tror faktisk, fordi at han linker opp til Herman. Forhåpentligvis så får vi litt bedre spillere på innbytterbenken, så at vi kan få litt bedre kjemi på dette laget her, for det er ikke så veldig bra. Kom igjen, første innbytter. Og her får vi innenfor Anler, innenfor Buffon, Leno, Caso og innenfor Farman. Jeg tror resten tar innenfor Buffon der. Så tar vi en spiller. Gaia, Mendy, Sidibe, Laporte og Bonucci. Og her tror vi tar Laporte siden han er en fransk midtstopper fra Liga BVA. Så kan vi kanskje ta og få linkene opp til litt andre spillere her bak. Neste spiller inn. Og her har vi veldig masse bra spillere. Hummels, Koshilny, Alves, Godin og Maikon. Dette her er ikke så veldig lett faktisk. Ja, jeg tror vi faktisk vi tar og går for Godin, siden han er en fryktelig god midtstopper å ha. Neste spiller, kom igjen, få noe bra her. Her får vi Turan, Bellaravi, Marers, Inform og Nolito og Trashoras. Wow. Ok, jeg tror faktisk at vi tar Inform Mares. Det har vært veldig gøy å prøve den ut. Denne spilleren, her har vi Cazorla. Vi har Filippe Andersen, William Pastore og Mata. Cazorla, han er jo fantastisk for oss, og tror vi tar han. Får noen bra her også. Og så tar vi Debucci som høyre backen vår, så kan vi ta og linke opp til en del andre Premier League-spillere. Neste spilleren, det blir... Jeg tror faktisk at vi tar og går for Vela. Ok, neste spiller kan bli det her. Oi, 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 her får vi noen kjempespillere. Hulkets, Di Maria. Jeg tror vi må gå for Inform Di Maria her. Selv om jeg kommer til å få et stort problem med å linke den opp til noen andre spillere. Og så er det siste spilleren. Og hva får vi i den pakko her? Vi får klisjé, vi får Lucas, Tremolinas og Insigne. Ja vel, ja vel, ja vel. Jeg tror faktisk vi tar Tremolinas. Ok, og da har jeg tatt og fått tak i alle de spillerne jeg fikk på draften, så skal jeg ta og bytte litt om på laget, og så får vi se om vi klarer å få bra kjemi på dette laget her til slutt. Ja, da har jeg tatt og lagd ferdig laget, og som du ser så er det litt merkelig på laget her. Jeg har Di Maria høyreving på sentral midtbane, men han linker ganske fint ned til Silva, så jeg tror faktisk at det er det beste vi kan ha på midtbanen her. Han kan såle på midtbanen nå, og så har vi Griezmann Benzema på topp. Ronaldo, Mares på kantene, så jeg tror og håper dette laget her kan bli i hvert fall litt bra, så får vi ta og se hvordan det går i kampene. Jeg har gjennomtatt å finne motstander, og så kan vi se hva laget har. Han har et fantastisk bra lag. Inform Bale har han, Inform Neymar, Lille Ronaldo, Inform Isco. Wow, dette her er et veldig, veldig bra lag, så jeg tror at dette kommer til å bli en vanskelig kamp, men vi får ta og gjøre vårt beste, så får vi håpe at vi klarer å gjøre det bra og vinne den første kampen i denne Footdraften her. Der er det nydelig. Så da til Di Maria, og videre til Benzema. Kom igjen, Benzema. Åh, det er 1-0. Griezmann, nydelig mål. Det er veldig bra, veldig bra start. Ja, nydelig ball til Mares. Kom igjen, Mares. Og frispark. Åh, det er så nært. Det er så nært. Ja, der var første omgang ferdig, og jeg leder 1-0, så dette her er jeg veldig fornøyd med. Kom igjen. Kom igjen, Mares. Mares! Åh, nei! Hæ? Skyter han utenfor der. Bra, kom igjen, Benzema. Åh, det er mål 2-0. Veldig bra, Benzema. Nå begynner det å se ut som at jeg kanskje klarer å vinne denne kampen her, så det er en veldig bra start på denne Footdraften. Kom igjen. Nå må jeg sikkert ta og sette inn på noen spillere. Nei, det var Rage Quit faktisk. Ok, Rage Quit, 2-0 til meg, første kampen i Footdraften, så dette her er veldig bra. Ja, som du ser så har vi tatt en seier i Footdraften, og vi går videre til kamp nummer 2. Ja, da går vi inn i kamp nummer 2 på Footdraften, og vi møter et lag her. Han har ikke like bra lag som det som vi møtte sist, men han har 100 i kjemi, så det er jo veldig bra. Inform Aubameyang på topp, han er jo utrolig rask. Så det kan bli en vanskelig kamp dette her også, men... Det så litt lettere ut enn siste kamp, men jeg får se. Det er bra, Ronaldo. Åh, skyt nå mål da, kom igjen. Åh, Ronaldo, skyt den i mål da. Åh, Ronaldo, åh, Ronaldo, åh, Ronaldo. Ta nå og skyt den av banen i mål da, Ronaldo. Herlighet. Gå Benzema, det er 1-0, 1-0 Benzema, for en spiller, Griezmann var det, ok, Griezmann, for en spiller, var det Nacho, til Di Maria, til Griezmann, Griezmann er alene med keeperen, og det er til, hva i alle dager, og det er bra til Ronaldo, og Ronaldo er alene med keeperen Andersen, ta med seg, ta med seg, ta med seg, og så skår han ikke mål. Hva er det med Ronaldo? Og der går det Griezmann, Griezmann. Hvorfor får jeg ikke mål? Ja, første omgang ferdig, jeg leder 1-0. Jeg har alle sjansene, så er kampen stort sett. Så det ser veldig bra ut dette her, men jeg er nødt til å sette sjansene mine, fordi at det har jeg vært fryktelig dårlig på i første omgang. Kom igjen da, så skårer jeg med en gang i første omgang. Neymar. Så det var ikke bra. Det var ikke bra. Der! Griezmann, ja, 2-1. Endelig klarer jeg å skåre mål. Herlighet, hvor mange sjanser jeg har tatt å sløse vekk denne kampen her. Men det er så fortjent, det er så fortjent. Der, Robben ser meg. Det er straffe! Selvfølgelig. Han satte den i mål. 3-1. Da ser det ut som det går min vei denne kampen her også, og det er veldig bra. Det er veldig bra. Casola. Det er bra, Casola. Nydelig, Casola. Nydelig. Casola. Kom igjen, Casola. Nei! Der er kampen ferdig, der er kampen ferdig. Vi vant den her også. Selv om det var et sjansesløseri av en annen verden, så klarte vi å vinne denne kampen her også. Det er veldig bra, det er veldig bra. Ja, som du ser, 2 seire har vi nå i Footdraften, så dette her begynner ikke veldig bra ut, men bare å fortsette å vinne kampene i Footdraften, så kommer vi til å få veldig bra premie på slutt. Så dette her ser utrolig bra ut. Kom igjen. Der trykker han klar faktisk, så blir han klar til. Og se hva lag han har, og han har et utrolig bra lag. Ronaldo, Benzema og... Innenfor Bale, lille Ronaldo, 120, så det er et fantastisk bra lag. Kan bli en vanskelig kamp etter her, men det kommer jo helt an på hvor god motstanderen er. Kanskje er han fryktelig dårlig. Da kan vi i gang, det er med så begynner, så får vi se. Der var det fullt tid, så det betyr at jeg må ut i ekstra omganger. Da liker jeg ikke. Der ja, man ser man, Fergo. Der er det mål, jeg var med her. Ja da. Dette er jo bra. I overtiden, jeg var med å skåre mål for meg. Ikke akkurat det nyligste målet i verden, men det er i hvert fall et mål. Og på overtid så betyr det ikke så mye hva type mål du skårer. Da er det bare viktig å vinne kampen. Der er jeg var med. Og det er 2-0! Aubameyang. Der er kampen ferdig. Jeg vant 2-0. Etter ekstraomgang. En veldig spennende kamp dette her. Men jeg klarte heldigvis å vinne denne kampen, og det betyr at jeg er i finalen i FUT Draft. Så klarer vi å vinne den også, så får vi noen veldig bra pakke. Så da kommer dette til å bli veldig bra. Ja, og her ser det. Vi har tatt seier i denne 3-kampen i FUT Draft. Ja, da er det siste motstander, finalen, og her møter jeg, han har ganske bra lag andre også. Han har Bale og Ronaldo på topp sammen med en spiss som jeg ikke helt klarer å huske navnet på. Neymar, Iniesta har på midtbanen og Godin, Thiago Silva bak. Så han har en del bra spillere, han har ganske bra kjemi, 99. Så laget hans ser veldig bra ut, så får vi se om han er en like bra spiller. Det er så flaks. Herlighet. Ja, da er første mål ferdig, og jeg ligger under 1-0, så dette her er en veldig god start på kampen. Jeg må bare ta kjapp litt i andre gang. Der er det 1-1. Griezmann. Veldig bra. Da er vi inne igjen i kampen. Se da nydelig løpet til Griezmann. Få tak i barn og sende han nydelig forbi keeperen. Straffe dette der. Jeg tror jeg fikk sett denne straffene på FUT-prosessen, men den ser jo ikke sånn ut. Der er det 3-1. Ja. Der er det i hvert fall 2-3. Men de klarer å komme tilbake i denne kampen her. Så kan jo skje, men jeg vet ikke. For da kan jeg få en siste sjanse her da. Kom igjen nå. Greier meg da. Siste sjanse. Der fikk jeg selvfølgelig ikke, så da endte den kampen her 2-3. Så det var litt irriterende, men smitte mot en ganske god spiller. Men likevel irriterende å tape siste kampen i Footdraften. Ja, som du ser her, tredje kampen vant med fjerde kampen. Den klarte jeg dessverre ikke å vinne. Tappte akkurat 2-3, så det var litt chillig da. Men uansett så håper jeg at vi får en del bra pakke, selv om vi bare vant 3 kamper. Og nå skal vi se hva pakken vi får. Og vi får en gudspillerpakke og en premium gudspillerpakke. Ok. Da er det kanskje ikke så dumt. Ok, da åpner vi med gudspillerpakken først, så vi får noe bra i den. Og det er sannsynligvis masse spillere, og det meste spillere vi får, det er en spiss, og det er Giro. Wow. Og så tror jeg det er Giro, så det er ikke så veldig bra den pakken her. Vi får masse dårlige spillere rett og slett. Ok, vi tar med og åpner den siste pakken med FUT. Det er premium gudspillerpakke. Her er det i hvert fall 3 sjeldne spillere i. Forhåpentligvis så er en av de spillerne litt bra. Vi ser hva vi får. Kom igjen nå. Oi. Hva i alle dager? Og dette her var en fryktelig dårlig pakke. Herlighet. Er det mulig? Korea. Salai og Baker. Fryktelig dårlig pakke dette her også. Fryktelig dårlig. Jeg har tatt og spilt ferdig Footdraften, og det er ganske mye bedre i denne episoden enn hva det gjorde i siste episode, men jeg kom helt til finalen. Dessverre så klarte vi ikke å vinne finalen, så det var litt kjedelig. Og de pakkene vi fikk, de var utrolig dårlig. Vi fikk ikke noen bra spillere, og det betyr at til sammen, etter jeg har solgt alle spillerne som var der, så får jeg så ca. 8300 mynter inn i kassen, og det betyr at vi fremdeles ligger på minussiden. Nå er vi oppe i minus 16.200, så dette her, da går jo ganske så feil vei. Vi skulle egentlig vært i pluss nå, så det var veldig kjedelig. Neste episode er vi nødt til å få en veldig bra spiller, skal vi klare å komme i pluss. Ellers så kommer denne her serien her til å bli veldig merkelig etterkvart. Men uansett, takk for at jeg så på dagens episode. Ta følg med på kanalen, ta gjerne og sleng igjen en tommel opp på denne videoen. Det har vært utrolig gøy. Ta og abonner på den om du kjørte, og så kan vi også snakkes i en ny video. Ha det bra!